mot Kongsvingen, skal vi se. Fotball på Viken. Norsk, hva? Ikke noen svensker her, nei. De skriker norsk, jeg vet du. Ja, en fin skalle. Kom igjen, ja, ikke så, så enkelt. Kom igjen, Kongsberg! Det er langt til Kongsberg, det er langt dit. Langt til Kongsberg, ja. Det er ikke langt. Så, kjør på du, kjør på graven. Ser bra ut. Det er første match jeg kommenterer på Facebook. Fotballmatch, jeg får lære meg til det. Jeg får lære meg til det da. Jeg lærer oss å ringe meg livet. Bra! Heia Kongsberg! Heia Kongsberg! Kongsberg, ja. Langt til, Kong, langt til Kongsberg, eller? Kongsberg! Ja, for så er ganske interessant med spørsmål om folk er interessert i å se det, men ta med en lite grann derfra. Ta ikke med hele matchen, tror jeg. Så det er interessant for Kongsberg. Kom igjen, Kongsberg! Kom igjen, Kongsberg. Kjør på, du. Ballen helt inn hit. Hvor lenge bort, så ser jeg. Får den stokken i veien. Ja, så der har vi vet. En liten kvikk som sitter på vik og skriver for sin egen. Det er rolig.
fortelle Viggo Kongsberg hva det visste nå. Vi ser hva skal skje nå da. Det straffe kanskje. Det virker som snakker. De snakker med de spiller, tror jeg. Er det tid at du snakker så mye? To skriker på linjemål. Hva skal skje nå? Skal han straffe det? Jakob igjen. Ja, se. Får holde ut den tiden tar det. Det tar ikke så lang tid, tenker jeg. Det er alltid en børjen kan du ta nå. Jeg kom inn midt i matchen, som sagt. Kjenner du da? Kongsberg Breivik, var det slutt? Skal han gi fart da? Hva skal skje nå da? Det kommer han. Håper jeg fikk med det. Det var interessant. Oi, oi. Interessant. Det var interessant. Vi ser, så skjer nå da. Der kommer han. Skyter ut der. Kom igjen, Kongsberg! Snabben, se, det har vi. Mykje interessant, det får lite kammer til. Se det, filmen i meg, se fotballen i meg. Det går jo. Jeg skal til mykje større skjerm, da kan du se tydelig. Kammer tilbake. Yeah!
Jeg synger Bjørg Lillelien, så jeg tror det. Jeg har Ragnar var radioreporter og vet det. Jeg ser på han og fyller ballen hele tiden. Med kammer. Ja, det må vi se. Og så sier han noe. Frem og tilbake. Ja, noen spørsmål. Var det tyst på lekta? Det er Breivik som får mål nå i så fall. Start, Jakob! Der han kommer. Ja. Det var spennende. Der kommer han, skal vi se. Spreker ute. Jævla fin mass det her, egentlig. Veldig friske gutter her. De kan sitt jobb her. Kongsberg. Og Breivik var det her. Der kom bollen. Det var bollen der. Kjør på. Sånn, ja. Mykje interessant kamp. Det får bli flere masse, forstår du. Det er ganske interessant, det her. Pass på nå. Så nå kommer vi helt over hit. Slusser dit, ja. Det var smart. Det var godt, jo. Godt på rekna. Kom igjen nå! Skal vi se hva som skjer nå. Innkast. Så godt. Kom igjen, Kongsberg! Du ser hula nå! Hvor går det jo til? Ja, det er ikke så helt stille! Oi, det var faen, det var helt langt den der. Oi. Jeg gikk riktig mot Tormo Kongsberg. Takk for Breivik da. Jeg vet ikke hvem som vinner og tar på det, men bare selv Mats som skal se. Det er ikke så viktig hvem som vinner her, det er en lek, vet du. Fotball er en lek. Følg etter! Og det er spennende. Da er det Breivik som er på gang. Det var Kongsberg nok igjen. Hva er det, Mål? I hvert fall å
Ska vi se. Gör som vi upplägger! I vårt! Där ligger en boll nu. Här var den. Kör på. Nu slås kan. Åh du nej. Jävla fart den fick nu. Kom efter! Kom efter! Bra kaffe! Kom! Bra kaffe!